Hei alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. Nå skal jeg snakke om Olsenbandens siste stikk fra 1999. Regissert for siste gang av Knut Bovim. Og i hovedrollen har vi selvfølgelig Arve Opsahl, Sverre Holm, Karsten, nei. Rest in peace, Karsten Byring, han var ikke med. Aud Schønemann, Sverre Willberg var ikke med i noen filmen her, han døde jo. 1906 av kreft, og Karsten Byring døde også av kreft i 1990, så rest in peace, begge to. Harald Sten Junior er med, Kim Auge, Nils Oloftebro er med, Anders Schattel og Johannes Joner er med her. Og denne filmen handler om at Egon har havnet på aldershjem, og han vil gjøre siste kupp da, føler han da. For å få den æren han fortjener som Egon Olsen da. Og nå skal han få tak i Vandenberg-mappene. Og Nils Oloftebro vil jo ha tak i dem. Så han prøver å få tak i dem, men det går ikke, så de må ha hjelp av Egon Olsen. Og de lykkes jo med det, men Egon Olsen vet for mye, så Nils Oloftebro vil at Kim Haugen skal... Altså, Nils Oloftebro vil jo ha Lansen, selvfølgelig. Og han vil at Kim Haugen skal få bort Egon Olsen fra jordas overflate, for han vet for mye. Han vet alt for mye om Vandenberg-mappene. Og hvis Egon Olsen røper noe av meg nå, så er den i trøbbel. Så Kim Haugen etterlater Egon i skogen. Benny startet sitt eget taxibyrå, lykkes der. Dynamitt Harry, han er jo havnet på sykehjem, for han hadde en ulykke på jobben. Og... Anne-Marit Jakobsen er med her, og det er litt artig. Hun har en liten rolle her, som sykesøster. Valborg har blitt enke etter Kjell, selvfølgelig. Kjell er å dø i denne filmen her. Johannes Joner og Anders Schattel gjør en veldig god jobb, jeg synes, med rollene sine. Og de begynte å spille Hermansen og Holm videre i Olsenmann Junior. Der spiller de ganske godt, synes jeg. Men her fikk de spille... Ja, litt som seg selv på en måte. De var noe ganske gode, jeg synes jeg. Hilarious scene, i hvert fall Johannes Joner. Men vi merker også det smertehelvete Arve Opsahl hadde i denne filmen, for han holdt jo på å krepere av smerte. Han måtte amputere deler av beinet sitt, for han fikk koldbrann i denne beinet, og han hadde så store smerter i denne filmen her, og klarte nesten ikke å jobbe lenger. Og shout-out til Arve Opsahl også, for at han orket å gjøre ferdig scenene sine. For det må jo ha vært veldig vondt å holde på med scenene han holdt på med. Man kan se flere av scenene hans at han har noe i beinet sitt da. Altså, vi kan se at han har amputert beinet sitt, og at han har noe som holder beinet på plass da. Det ser vi nå i flere scener. Det var veldig hyggelig gjensyn med flere karakterer, det og det selvfølgelig. De gamle kommer tilbake og møtes, og det er jo klart at det er en veldig bra scene på slutten, at når de skal få tak i Vandenberg-mappa, så skal Harry klatre, og Benny skal senke Egon ned, da, for å få tak i Vandenberg-mappa, som er på vei til å bli brent. Men Vandenberg-mappa er jo på rullebladet, da. De skal prøve å få tak i dem og heise han Egon opp, da. Det er også en artig scene, veldig bra laget. Men ja, filmen slutter jo med at de er i utlandet. Basse får vi se litt av. Artig gjensyn med Paul Johannesen som Basse. Han har fått seg kjæreste, og de har flyttet i sin egen villa. Han har blitt diamantsmugler, og banden har jo kommet seg til et eget hus. Og det lykkes Olsenmann, en liksom lykkelig slutt. Og da ser vi Knut Bovim. Takk. Nå er det nok, folkens. Ja, da tar jeg med skjegget da, sier Harald Stenjøen, for han brukte skjegg, falsk skjegg, unna filmen der. For han tok vel skjegget sitt under Carl & Co-innspillingen, så er det sikkert derfor han bruker falsk skjegg, tror jeg. Men faktum er at dette er ikke den beste Olsenmann-filmen. Det er en god Olsenmann-film. Men jeg føler at den 12. filmen var en verdig slutt på serien, og at det var totalt unødvendig å komme med to nye filmer. Så når filmene får en 6 av 10. 6 av 10 til Olsenmannens siste stikk fra 1999. Så da jeg snakket om alle Olsenmann-filmer, det var veldig kjekt å snakke om dem. Det var gamle klassikere.
Det er jo norske kulturskatter, så dem må jeg bare snakke om. Og der har gjort det. Så ja, hvis dere likte denne serien her som jeg har lagt nå, så hvis dere liker det jeg har lagt nå, så gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!